Hallo, hallo YouTube. I dag skal vi spille The Walls på min kanal. Og jeg tror vi velger Green Team, nei, Red Team da. You know on the Red Team, ja. Dette går ut på at det er fire lag som skal slåss på denne banen her, tydeligvis en slags julebane. Du har 15 minutter til å gjøre deg klar til kamp, rett og slett. Få tak i mest mulig ressurser og få deg armor og så videre, være klar til kamp. Og når veggene går ned, så er det full kamp, rett og slett. Og de går ned automatisk etter en viss tid. Jeg tror det er 15 minutter, eller så er det 10. Det er vel 15. Jeg tror det er 15. Så den som overlever, eller det teamet som overlever, det vinner da. Så ja, jeg har spilt det før, det har jeg. Men det er en stund siden, så jeg husker ikke stort av det egentlig. Men jeg har en god følelse i dag, faktisk. Jeg har en god følelse, så vi får se hvordan det går. Vi får se hvordan det går. Gamen starter om 10 sekunder, står det, og det er egentlig helt suverent. Det passer meg helt suverent. Og hvis ikke det passer, så passer det ikke. Neida. Skal vi se her. Her har vi litt sånn starter-stuff. Kanskje ment at alle sammen skulle ha dette her, eller? Nei, kanskje bare var til meg. Men jo, det første man samler på Minecraft er selvfølgelig tre. Alt her inne kan faktisk knuses, altså, så det er litt kult. Du kan ikke knuse veggen, eller veggene. De som skal gå ned, de er til godt å knuse, for de skal forsvinne av seg selv etter 15 minutter, da. Som dere ser, det er en timer på siden der også, så vi er, ja. Vi ligger i rute, gjør vi ikke det? Vi har fått tak i plankene våre og et crafting table, for det er det man må starte med her, rett og slett. Vi kan jo sette det her, sånn så teammates mine kan bruke det, for det handler jo faktisk om å samarbeide. Denne gamen her. Du er ikke alene på denne her, liksom, det er et team. Så husk på det, folkens. Hvis dere spiller The Walls, så er du et team, du er ikke alene. Men nå ser det ut som at vi skal få ting til å gå rundt her. Jeg liker egentlig å samle mest mulig iron, ja da. Fordi det er iron som man for så vidt kan lage armor av, og så videre. Så man må jo ha 24 iron da, for å få full rustning. 26 hvis du skal ha med et sverd, og det skal jeg selvfølgelig prøve på. For det synes jeg, man er ikke en warrior uten et sverd, så her nede var det mørkt. Kanskje jeg skal waste litt, eller jeg waster ikke, men jeg må bruke litt sticks for å få litt lys. Sånn at videoen her ikke blir så mørk. Jeg hadde egentlig ikke hatt noe problem med å se her nede, men ja, det er greit å ha en litt lys video, sånn så dere også får sett. Du, slutt å gå i veien, det er vi er team. Vi kan dele ressursene på slutten hvis vi har noe til overs. Ok? Så slipper vi å gå helt opp i hverandre hele tiden. Folk i The Walls, altså, det er ikke høflige folk. Noen av de. Flesteparten håper jeg er høflige. Ellers så går ikke dette spillet her an å spille. Men ja, jeg tror vi ligger ganske godt an, og ja, vi har fått ganske mye iron. Her er det jo bare iron og iron og iron og iron overalt, så her er det enda mer. Det handler jo om å gi dette her, så hvis jeg får mer enn det jeg trenger, så kommer jeg til å gi det bort til teammatesa mine, sånn at de også får seg armor. Jeg er ikke noe sånn egoistisk person også når det gjelder deling på iron på teamet, altså. Den som får det, den får det, men det er lov til å gi fra seg litt, det er det. Men jeg tror jeg bare, siden at jeg er ikke egoistisk nå, men jeg vil ha armor selv, det vil jeg. Det er jo første prioriteten å ta vare på seg selv. Så derfor lager jeg liksom min egen lille plass her nede. Som jeg skal lage, jeg må faktisk lage meg et nytt crafting table, ja. Først og fremst skal vi ha et crafting table, så lager vi oss et par furnacer. Det går litt fortere når vi har to, ikke sant? Da deler vi opp stackene sånn at de kan ligge og kose seg her. Så kommer vi til å få nok iron etter hvert. Se her, nå kommer han gjøken. Går vel rett inn og ser det ironet mitt, han. Han gjør det, vet du. Men det får han ikke lov til. I didn't steal, er det han. Ok, that's nice, bro, skriver den. Yes. Men da har vi for så vidt nok til å lage det første, og det er et sverd. Det er vel kanskje første prioriteten, altså.
Uten sverd, ingen ferd, som jeg pleier å si da. Og da har vi også nok til sko, ser jeg. Så vi starter med det. I just finding iron. I give you after smelting. Skriver jeg bare. Sånn hvis du trenger. Men er det noe mer, er det noe mer iron? Teamet mitt trenger tydeligvis iron. Jeg fant kanskje gullpotten, jeg vet ikke. Jeg kan godt hende at jeg hadde veldig flaks med det å finne iron, jeg vet ikke. Nei, pleier å være ganske lett å finne iron, er det ikke det? Dere som spiller The Walls mye, dere vet vel det. Jeg vet ikke det. Jeg trodde han skulle stjele fra meg. Men han sa at han ikke skulle stjele, så da... Jeg velger å stole på han, jeg. Hvor lurt det er å stole på andre, altså. Neida. Stol på de du kan, så får det gå som det går. Men da trenger jeg 8 til. Ja, det, jeg holder budsjettet. Og jeg kan faktisk gi en til han der også. Lol. Neida, jeg tuller. Jeg skal gi tilbake den også. Vet du hvordan jeg skal gjøre det? Jeg gjør sånn. Sånn, så jeg... Nå merker han egentlig ingenting. Han merker bare at det gjør så shit. Jeg kan gi han egentlig litt... Jeg kan gi han en gull også, ja. Så mangler jeg en til. BM, så kan jeg legge... Nei. Nei, vi bare lar det gå sånn som det går. Trenger han mer kul? Han der? Nei. Kanskje ikke. Bare kaster det... Nei, vi kaster det inn i ovnen hans. Eller... Så kan vi jo faktisk gå bort hit og gi han ovnen da. Jeg tror vi skal gjøre det. Vi hjelper han litt. Nå går det dobbelt for fort som han får å smelte alt dette her, ikke sant? Så da får han det fortere. Yes! Da er egentlig jeg klar til kamp, ja, allerede. Det går ganske fort dette her også. Men jeg tror det er et enchantment table her en plass. Det hadde vært kanskje en prioritet. Også trenger jeg kanskje litt mat. Her er det jo faktisk en gård jeg kan ta fra. Jeg har laget litt brød, kanskje. Så man er ikke klar til kamp før man er klar til kamp. Oi. Den låste seg, den. Ok, det er sånn trolledør. Den er sikkert suttet av redstone torch under den. Hvor har vi enchantment table vårt, da? Er det ikke sånn at det skal være et enchantment table her? Nå ble jeg litt usikker på det, men det, jeg tror det er et enchantment table her. De valuta. Eat through the marshmallows to find treat inside. Er det marshmallows? Er det marshmallowsen? Eller er det quartzen som er marshmallows? Åh, quartz! Nei, jeg kan ikke mine quartz. Det er kamp nå. Det er kamp nå. Hva er det der for noe trollololololol? Og så skal man komme seg inn her da. Nei, altså selvfølgelig. Jo, det var brød jeg skulle ha. Nå feilet jeg vel det her da. Vi gjør sammen. Da kan jeg egentlig sette det her. Hvor det enchantment table er, det kan du spørre 5 ganger om, men kanskje oppover her, jeg vet ikke. Se litt sånn, så litt sånn mystisk ut her oppe, gjorde du ikke det? Så kan han at noen har gjemt et lite enchantment table her oppe, at du liksom... Det skal være litt episk. Du skal klatre opp til toppen og finne det selv. Det kan gå til ende, altså. Men her ser det ut som at vi trenger å graves opp. Rett og slett graves opp. Orker ikke gravel? Det er gravel overalt, jo! Slutt med gravel. Gidder ikke gravel. Det hadde også kanskje vært litt en liten smart idé å gjemme seg her oppe fra fiendelaget. Jeg vet ikke. Ok, hva er dette for noe? Var det alt? Gikk opp... Jeg har bra utsikt her da. Skal se om jeg ser noe enchantment table, kanskje? Kanskje inni der? Eller er det spawnen? Nei, det er det ikke. Åja. Nei, jeg kan spørre da.
Is it a enchantment table around? Vi får se hva teammates da svarer. Hvis ikke så er vi vel fucked. Kan hende at vi er fucked uansett, men det får ikke hjelpe. Jeg kan jo for så vidt mine quartz, se da, mens jeg venter. Jeg har egentlig ikke så veldig mye bedre å gjøre de neste 5 minutter. Jeg kunne sikkert ha hjulpet teammates av mine en god del mer enn det jeg allerede har gjort. Men jeg gjør vel 19 for meg når jeg miner quartz, og så gjør jeg ikke det. Skulle det vært sånn at du kunne lagd mange kule feller og sånn, vet du. Det hadde vært drittøft. Men jeg vet ikke om det er så mye... Jo, det er jo redstone her, faktisk. Det kan kanskje gå an. Men du har vel ikke nok til å lage... Jo, du kan faktisk lage pistons og så videre, men ikke stikke pistons. Nei, vi driter i det med den ideen som jeg hadde der. En annen ting som jeg faktisk lurer litt på. Ok, hvorfor er den... Oi, her var det mer støff. Eller har de bygd der? Nei, det kan de ikke ha gjort. Jo, her er det et enchantment table. Helt supert. Ja. Hvor mange leveler skal jeg bruke på? Så er det der 2. Sharp DC, vet du. Det er egentlig helt... Jeg tror du tar bodyen, for det er vel den som beskytter deg mest, er det ikke det? Protection. Helt optimalt dette her. Ok, så da... prøver vi rett og slett å ja, vi mine litt iron. Og så er det noen måte å få mer level på nå? Kanskje vi miner kull? Jeg vet ikke. Her er det kull. Hvis vi miner nok kull til å få en level til, så hadde det vært optimalt. Kanskje 2 leveler. Det er det kullet er til for, vet du. Man må bruke kullet til sin side. Jeg bruker det for XP nå. Ikke sant? Det er litt sånn smart strategi. Kanskje få... Hadde egentlig vært greit å få 3 leveler, men jeg vet ikke om vi rekker det. Ja, vi rekker kanskje det. Det går fint. Det går helt fint. Hvis jeg bare klarer å bli level 3, ikke sant? For da kan jeg skjønne hver del av rustningen min. Så får jeg på å få protection på alt. Eller et eller annet. Spørsmålet er vel egentlig bare om pickaxen min holder til dette. Jeg har jo den wood pickaxen nå, for så vidt. Så jeg kan bruke den nå hvis det blir helt krise. Ja, vi plasserer ut iron her. Iron er egentlig ikke så viktig for meg lenger. Jeg tror de fleste på laget har fått tak i det de skal av rustning også, ja. Så jeg tror faktisk ikke at det er så veldig farlig med det. Tatt med alt kullet der, eller? Kanskje ikke. Jeg så en kull igjen der oppe, men den var så langt opp og så videre, så jeg hadde ikke fått han. Men her nede er det masse kull. Klarer jeg nå, med min stesads, å finne tilbake til det enchantment table igjen? Det er spørsmålet. Kom igjen. Level 3 er der. Da går vi og prøver å finne enchantment table. Det blir sikkert ikke noe lett. Jo, her er det. Det var lett. Ok. Så er det bare å gå helt innerst her. Det er... Ok, vi må bare enchant til level 1 da. På alt. 1. Level 1. 1 skal jeg ha. Der ja. Protection. Den er innenfor. Level 1. Projectile. Ja, vi kan ha noe dritt her også. Oi. Jeg trykker på deg. Den vil ikke. Den vil jeg. Protection. Så hiver vi på oss armor nå, så er vi vel egentlig ganske klare til kamp vi nå. Er vi ikke det? Jo, jeg vil si det. Jeg vil si at vi er klare til kamp. Jeg vet ikke hvor bra vi kommer til å klare oss, men... Hvor er veien opp? Det her. Men, jeg tror vi klarer oss bedre enn de fleste. Men spørsmålet er nå, er det noe mer mat, Rudd og Gring her? Det er mat jeg egentlig trenger da. For å komme meg noe videre her. Food, please. Er det ingen dyr jeg kan drepe heller? Er det ikke noe mat der, liksom? Tenkte jeg å lage noe felle her, da. Hadde det bare vært gunpowder her, så hadde jeg gjort det. Ok, det var bare en random kiste. Det var det der, da.
Det har sikkert vært ting i det som andre har luta, da. Klarer jeg å komme inn der, ja? Det gjør jeg ikke. Ok, da driter vi det. Jeg kan fortsatt... Kan fortsatt komme inn her, da. Men jeg tror ikke det er noe vits. Vi gjør bare sånn. I tilfelle noen har bestemt seg for å gjemme... Det hadde egentlig vært litt smart, da. Gjemme seg der inne. Men, se her, liksom når den... Ah! Her tror jeg vi kan lage et eller annet kult. Litt sånn strategisk. Bare knuser alt rundt her. For å så prøve å løpe i... Eller... Ja, vi prøver sånn. Fordi når folk skal komme inn da, så blir det... Nei, vet du hva? Jeg vil lære å gå rundt og dreppe. Jeg tror det også er sånn at det er diamanter i midten. Eller det er veldig feil nå. Her lager vi beskyttelse eller noe sånt, tror jeg. Ok, jeg vet ikke helt hva de bygger for noe, men... wow, der var den nede, ja. Jeg tror det er noen kister her med diamanter i midten, så. Den var luta. Den var også luta. Og den var luta, da stikker vi! Wow, her brenner vi. Du er ikke på mitt lag. Kom her, da. Han er død. Helt optimalt. Nei, jeg skal hjelpe deg. Der var jeg altså død. Ikke sant? Du får ikke noe, du får ikke noe ekstra liv. Men dette her har vært The Walls, folkens. Håper dere har likt denne episoden. Og hvis dere har gjort det, så er det fint om dere trykker liker, for da vet jeg hva dere faktisk liker. Det er derfor den knappen er der, ikke sant? Så snakkes vi selvfølgelig i neste episode på kanalen. Ha det bra.